Topplinjen, en fra Deloitte. Hvordan har pandemien påvirket deg, og hvilke muligheter har den gitt? Dette spørsmålet har vi stilt alle deltakerne i denne sesongen av Topplinjen, og vi har samlet alle svarene i denne bonusepisoden. Jeg heter Marte Ramuse Eriksen, jeg er partner i Synk og tar dere gjennom denne podkastserien, og i denne bonusepisoden har jeg med meg Eva Gjøvikli, partner i Human Capital i Deloitte. Tusen takk Marte. Ja, I dag så skal vi jo se litt på nye samarbeidsformer. Vi skal se litt på nye møtearenaer, og kanskje også nye måter vi kan organisere hverdagen og arbeidslivet vårt på, når vi skal tilbake til en litt annen normal enn pandemien har vært det siste året. Og da tenker jeg at vi bare skal kjøre i gang jeg, ja, Eva. Første gjesten i denne sesongen var finansminister Jan Tore Sanner. Hvordan har pandemien påvirket deg, og hvilke muligheter har den gitt? Først og fremst at det har vært ekstremt mye jobbing. Jeg kom hjem klokken åtte i en gang før sommeren i fjor, og da lurte datteren min på pappa, hva har skjedd? <laughs> Så nei, det er klart at det å stå i en krise, det, det krever mye, men det å også få oppleve at man kan bruke alt man har lært både av fag og politikk, og kontakter. Det har også vært et fantastisk privilegium. Fordi man, vi har fokusert veldig mye på problemene under pandemien, og utfordringene. Men, men konkret, hva tenker du? Hva slags muligheter har den, har den gitt både deg personlig, og, og, og den jobben du har nå? Muligheten er jo først og fremst det å, å kunne bruke alle de tingene man har lært opp igjennom, og også se også sammenhengene, hvordan er det de ulike delene av økonomien virker, virker sammen, det å oppleve å få politikken og embetsverk til å jobbe mye tettere sammen for å finne løsninger. For Det er jo ofte slik at embetsverket har én rolle og politikerne har en annen rolle. Men i en krise så må vi rett og slett bare sette oss rundt samme bord, også, og så ordne fagfolkene løsningene, og så peker vi på strategiene. Så det har vært, det har vært krevende, men utrolig interessant og, og, og lærerikt. Og det å virkelig oppleve at man kan bruke alt man har lært, det er et privilegium. Og Sanner var ikke den eneste ikke-CFO-en vi har hatt som gjest i topplinjene denne sesongen. Vi har også hatt flere andre eksperter som har kommet med veldig interessante perspektiver. Både i sine egne episoder, men også til denne bonusepisoden. Så la oss gå videre til Martin Skanke, som sitter i en rekke styrer og bl.a. jobber tett med standarder for bærekraftsrapportering. Det har påvirket meg ganske mye jobbmessig i den forstand at jeg har tidligere Uh, hatt et jobbliv med veldig mye reising, og det har det blitt fullstendig slutt på. Uh, men det har jo også gitt mye muligheter til å møtes digitalt, og egentlig føler jeg at jeg får deltatt på mye mer uh, av seminarer, og jeg har trolig aldri holdt så mange foredrag som jeg har gjort det siste året. Uh, så det at man løser, løsriver seg litt fra det behovet for å reise, det har jo også gjort at man uh, kan delta på mange ting som man ikke ville prioritert, tror jeg, ellers. I hvilken grad tror du det vil påvirke hvordan du vil leve livet ditt etter pandemien? Det vil helt eller? sikkert påvirke ganske mye. Jeg tror uh, at uh, mitt uh, jobbreiseomfang vil bli ganske vesentlig redusert fremover. Uh, og jeg tror... Også kanskje at uh, styrearbeid vil dels bli organisert litt annerledes også fremover. Jeg, jeg tror kanskje at man vil i større grad gå over til å ha litt mer fleksibel kalender, hvor man uh, har kortere møter for å gjennomgå kvartalsrapporter og en del andre sånne ting. Og så kanskje færre, men litt lengre møter for å gjøre litt dypdykk på strategi. Eh, nå er det jo slik at de fleste styrer møtes eh, en gang i måneden. Eh, på, I samme format som de sikkert har gjort de siste hundre årene. Eh, og med en blanding av litt sånn operative, tilbakeskuende rapporteringssaker og mer fremoverskuende strategisaker. Eh, det, det digitale formatet er et veldig fleksibelt, greit format til å ha raske møter om oversiktlige problemstillinger. Og så er vi kanskje ikke et veldig egnet format til det der mer iterative sånn strategiprosess, tenke høyt, som man bør gjøre. Og det at man kanskje velger møteformer som er mer tilpasset de sakene man skal arbeide med, det, det tror jeg det er stor verdi i. Så jeg tipper at vi vil se litt endringer, jeg håper vi vil se litt endringer i måten styrene organiserer arbeidet på gjennom året. Og kanskje litt mer differensierte arbeidsformer, litt avhengig av hvilke typer saker man skal, skal arbeide med. Så det er ingen grunn til å rigge ned hjemmekontoret med det første? Nei, jeg tror det er um, veldig praktisk og fleksibelt å gjøre det sånn. Og det, det sparer tid og reiser. Og jeg tror også ofte at et uh, et kort møte kan være vel så effektivt. Jeg tror det å ha, at, ofte er det jo sånn når du har et styremøte at for, når man først møtes, og har, folk har reist osv., så, så bør man liksom sitte sammen i kanskje minst seks timer, eller og av og til mer. Eh, kanskje eh, litt hyppigere, men korte møter er mer effektivt. Bruke en time på å gå gjennom en kvartalsrapport og stille spørsmål osv. Flyten i møtene blir litt eh, Annerledes, Det blir mer beslutningsorientert også. Uh, mens uh, man heller kan bruke litt tid sammen på å fordype seg i strategiske problemstillinger. Vise litt mer sånn kreativitet i, og finne på en måte, sånn, sånne typer arbeidsformer. på og på mer fremoverskuende, komplekse problemstillinger som ikke egner seg så godt for et videomøte. Og Noen av de samme tankene har også Jon Erik Reinardsen gjort seg. Han er styreleder i Equinor og styremedlem i bl.a. Telenor og A. Wilhelmsen. Og episoden med Jon Erik Reinardsen slippes først over sommeren. Men vi tar med hans perspektiver her likevel. For hør hva han har å si for, om hvordan styret i Equinor har grepet mulighetene vi har fått som følge av pandemien. Altså først og fremst så har Vi vel lært gjennom dette at det går an å få gjort mye meningsfylt arbeid selv om man ikke sitter fysisk sammen. Vi, kanskje først og fremst er jo muligheten drevet av hvordan teknologien har fått utviklet seg over de siste årene, slik at vi nå kan jobbe via Teams eller Zoom eller hva vi nå bruker av verktøy. Kan få tatt viktige beslutninger, kan få utvekslet meninger, kan få gjennomført styrearbeid. Uh, på en uh, fullt forsvarlig måte. Uh, på mulighetssiden så er det klart at uh, vi, har, vi har jo i denne perioden erfart at uh, det er jo dimensjoner ved ledelse, samarbeid, teamarbeid, som blir borte, og som vi må tilbake til når det gjelder samspill. Uh, når de har kunnet sitte rundt et bord og diskutere mer sensitive temaer, uh, enten det er samarbeidsformer eller det er leder som følger opp medarbeidere. Eller det er kanskje mer frittenkende, strategisk høyttenkning. Disse dimensjonene tror jeg nok fortsatt vi, vi trenger å komme sammen for å jobbe effektivt med, da. Men denne pandemisituasjonen, tror du den har endret styrearbeid, og måten styrene arbeider på, på lang sikt også, i så fall hvordan? Ja, Konkret så kan jeg jo si at i Equinor har vi lagt om nå å styre arbeidsplanen for fremtiden. Så vi har jo typisk åtte styremøter i året. Og nå legger vi opp til at fire av disse utvider vi med to dager pluss en dag til komiteen, hvor vi er fysisk sammen. Og da legger vi opp til å bruke både middager og lunsjer og, og, og disse dagene sammen og ta alle typer saker hvor det er naturlig at vi sitter rundt et bord og diskuterer, eller om det er å møte talenter eller ledere eller det er ekstern input. av foredragsholdere. Og så vil de andre fire styremøtene faktisk forbli på Teams, hvor vi mer dekker under formelle ting som vi har erfart nå at vi mer enn greit nok kan gjøre på Teams. Og det gjør jo at tilreisende styremedlemmer Nok enda enklere å kan si ja til et slikt verv. For det er enklere å kunne bidra. Enklere å kunne reise til Norge, hvis du er basert i utlandet, og bidra for fullt når du er der. Så, så det er en konkret omlegging vi nå har vedtatt, faktisk, og setter i gang med nå utover høsten. Ja, Eva, vi, vi ser her at uh, mange har uh, fått en helt annen bevissthet rundt møtearenaer. Mm. Jeg tror de har fått en annen bevissthet både rundt styrearbeidet og møtearenaene. Og tidligere så jobbet jo styret mest med governance og kontroll, og nå er det enda mye mer strategi, mennesker, performance. Altså hvordan skal vi faktisk bidra også som styre på en annen måte enn det vi har gjort før. Og da er det også naturlig å tenke nye møtearenaer. Jeg syns det er så kult det både Skanke og Reinhardsen sier. Om at vi må ta hensyn til eh, hvordan lokalene og hva omgivelsene skal bidra til når vi møtes. Er vi på det litt mer tradisjonelle rundt kontroll og governance, ja så kan vi faktisk ha møter på Teams. Og når vi skal gå mer i dybden, se hvordan vi kan utfordre oss på en annen måte, tenke strategi, så må omgivelsene bidra i kraft av lokaler som gir oss noe annet, i kraft av middager, var det en som nevnte her. Så hvordan skal vi faktisk få til det derre dypdykket og hvor vi tør å si det vi mener. Og Kanskje tvinger det oss også til å reflektere litt mer og være litt mer sånn pragmatiske. Hva skal vi egentlig få ut av, av dette møtet? Ja. Uh, og ikke heller la oss binde til massen om at når vi først har reist så langt for å møtes, så må vi sitte sammen veldig lenge. Nei, men jeg tror jo at uh, man kanskje skal møtes når man har behov for å sitte sammen lenge, og så tar man alle de korte møtene på Teams. Og da får man tid til mye mer enn det man gjorde før, når man reiste til alle møter. La oss gå videre til CFO i Storbrann, Lars Løddesøl. Han har også noen perspektiver litt langs denne retningen. Hvordan har pandemien påvirket deg, og hvilke muligheter har den gitt? Eh, pandemien har jo først og fremst påvirket måten vi jobber på, ikke så mye hvor mye vi jobber eller hva vi leverer. Vi har heldigvis klart å levere alt vi skal, også i denne vanskelige perioden. Så det positive er jo den økte fleksibiliteten til å kunne, være, ja, til å kunne styre arbeidsdagen. Eh, litt grann, med, Få den til å fungere bedre sammen med privatlivet. Eh, det er veldig bra. Det At det er mulig å ta seg en skitur i lunsjen eh, uten å heller ta det igjen på slutten av dagen, det er eh, kjempebra. Og så har du jo en... Eh, du får jo testet liksom, relasjonene på hjemmebane også, når man skal jobbe hjemme. Og for mitt utkommende har det fungert uh, veldig bra, så det har også ha uh, vært bra. Og uh, sist, men ikke minst, du sparer jo masse reisetid med å slippe å kjøre frem og tilbake, og uh, slippe å ta på deg dress hver dag osv. Så, så det frigjør jo tid både til å gjøre mer på jobb og mer på, på hjemmebane. Så alt i alt så har det vært mange positive ting. Det som jeg eh, savner, det er selvfølgelig de uformelle møtene med kolleger ved kaffemaskinen, i kantinen osv. Og, og der eh, går mye tapt. Og det å bygge kultur er veldig vanskelig på Teams. Vi må bygge kultur. Det må gjøres hvor man møtes fysisk. Så når vi kommer tilbake til kontoret nå, så kommer vi til å ha mye større grad av fleksibilitet enn vi hadde før pandemien, Men vi kommer også til å, å legge mye vekt på at vi skal ha en attraktiv arbeidsplass. At vi skal skape rom hvor folk kan møtes, uh, og, og, og få til den, den uformelle dialogen som er kjempeviktig, i tillegg til det å, å gjøre de daglige oppgavene. Så hvordan, hva tror du altså Når vi kan møtes Vi spiller inn dette her uh, tidlig vår. Uh, vi håper jo at vi kan uh, møtes igjen på kontorene. I løpet av sommeren. Vi vet det ikke. Men sånn som du ser det nå, da, framover. Hvordan tror du pandemien har endret ting? Om noe og hva? jeg tror den har endret hvordan vi arbeider for alltid. Vi kommer aldri til å være tilbake igjen til at det er forventet 100 at alle skal være på kontoret til enhver tid. Vi kommer til å ha mye større grad av fleksibilitet. Og som sagt, det er masse tid eh, spart på reising som man slipper. Man har, det er ofte lettere å jobbe med kontemplative ting eh, på hvor det er stille, fra et hjemmekontor. Eh, så, så hele arbeidsdynamikken kommer til å endre seg, det kommer til å bli økt fleksibilitet. For at kontoret fremdeles skal være et attraktivt sted å møtes, som også er da nødvendig eh, for disse uformelle møtene, for innovasjon, for strategiarbeid med andre ting, så må vi gjøre kontoret enda mer attraktivt enn det var før. Så jeg tror ikke vi kommer til å få brukt for mindre kontorplass, men vi kommer til å få behov for mer attraktive arbeidsplasser. Så vi jobber nå med å lage ja, mer de uformelle uh, møteplassene, mer farver, At det skal være rett og slett mer attraktivt å velge kontoret som arbeidsplass fremfor hjemmekontoret når vi kommer inn i en verden med større grad av fleksibilitet. Og Eva, Vi har kommet litt videre i pandemien. Vi spiller inn denne bonusepisoden helt til slutten av juni. Og nå skal mange ut i sommerferie og planlegger veien tilbake fra hjemmekontoret til bortekontoret. Mm. Hva er det viktigste å tenke over, som du ser det? Åh, jeg veldig enig i det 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 som ble sagt her at at er kjempeviktig at det skal være attraktivt å komme tilbake. Så det å tenke hvordan man skal skape den sosiale kulturen og få tilbake den så raskt som mulig, det tror jeg faktisk blir veldig viktig. Og så tror jeg det er viktig å bli veldig konkret på når er det vi trenger hvilke møter? Når er det vi skal møtes fysisk, når er det vi skal ha hybride møter, og når er det vi skal ha rene virtuelle møter, og hvordan skal det faktisk gjennomføres? Fordi vi har ikke hjemmekontorer til alle når man kommer tilbake til arbeidsplassen. Så hvordan skal vi konkret rigge oss i den hybride arbeidsmodellen som vi hører at de aller, aller fleste går for, når man kommer tilbake etter pandemien? For vårt vedkommende i Deloitte, så er vi veldig opptatt av at vi skal fortsatt ha Eh, prinsipper, ikke regler for når når man man skal skal jobbe hjemme og når man skal være på kontoret Vi er opptatt av at dette skal være tillitsbasert, og det er det vi har aller mest tro på. Fordi hvis vi kommer med rigide regler, så blir fleksibiliteten som man er ute etter, litt borte. Og vi er opptatt av at dette skal fungere godt både for den enkelte medarbeider og for organisasjonen som sådan. Og da tror vi at det er viktig å prøve og feile, og også finne ut hva er det som fungerer, og ta det litt skritt for skritt. Og så har du, vet jeg, at du har vært litt opptatt av at at som du nevnte tidligere, ikke sant? At, at vi skal være litt opptatt av hva vi skal faktisk oppnå mm. uh, når vi kommer tilbake til ja. kontoret? Hva er det kontoret skal gjøre for oss? Det er utgangspunktet vårt når vi ser på hvordan vi skal rigge oss. Og Så tar det jo litt tid da, å rigge seg til en annen arbeidsform. Og Det tror jeg også man må faktisk erkjenne. Det er ikke alle som har muligheten til å bygge om eller lage sosiale soner. Så hvordan skal vi gjøre hverdagen hos oss levelig og god? Med det sosiale, innenfor de rammene som vi faktisk har mulighet for. Så la oss gå videre. Ragnar Kårhus, CFO i Schipsted, har også vært innom i studio. Denne episoden slippes over sommeren, og da skal han snakke om vekstmuligheter i, i pandemien. Men her deler han noen erfaringer. Ja, det er et mangeslunkent spørsmål. Først og fremst så vil jeg vel si at den har jo lært, i hvert fall meg, da. Enormt mye om hvilke kraft som ligger i det, det vi kaller det digitale skiftet. Eh, som eh, jeg har, Når jeg har gjort ting digitalt i dag som jeg vel ikke hadde tenkt på at jeg kom til å gjøre eh, digitalt, bare for 15 måneder siden Hva det, så, det tenker du på da? Jeg, jeg har jo Det går mye på noe så enkelt som at jeg Det altså meste av det jeg handler nå, handler jeg på nettet. Eh, det er jo ikke noen revolusjon i seg selv for mange, men, men det er liksom det enkle elementet, at man liksom ser det på som mye mer naturlige ting av hverdagen. Jeg kommuniserer jo med, med venner på nettet på en annen måte. Det er ikke dette jeg tror jeg kommer til å, å si, holde på digitale middager, men jeg tror det, også det å bruke digitale flater, digitale møteplasser, som en arena i en større kontekst da, enn det vi har gjort før, det er jeg ganske sikker på at vi kommer til å gjøre. Jeg har i hvert fall har lært meg å gjøre det, setter stor pris på det. Så, har vi jo, si, mye, så kan man snakke mye om digitalt hjemmekontor. Jeg har vært på digitalt hjemmekontor kontinuerlig i 15 måneder. Det, eh, det har lært meg hvor mye, hva jeg syns er bra med hjemmekontor, og også hvor mye jeg savner det å være på kontoret <laughs> ja, det, igjen. Og <laughs> setter pris på det man ikke trodde ja, på det var viktig. Ja, og som mange andre sikkert, så kommer jeg helt sikkert til å, å gå ut av denne pandemien med en løsning der jeg, jeg bruker tiden litt forskjellig. Eller fordeler tiden annerledes mellom det å være hjemme og det å være på kontoret. det er jeg ganske sikker på. Og så har man lært litt også, i disse tider, sånn rent privat, om hva verdien av sosiale nettverk og venner. Ikke minst i en situasjon hvor det er vanskelig, eller hvor man har begrensninger på å få lov til å treffe de. Stein Eriksen, som er CFO i XXL, har et litt mer operasjonelt perspektiv. Men også det om å se på krisen som en mulighet. Ja, Marte, Hvis vi ser på XXL, da, så, så har vi lært det at det er viktig å ha evnen til å snu seg fort rundt. Fra utgangspunktet, når pandemien satte inn i midten av mars 2020, hvor vi hadde full fokus på likviditet, kutte kostnader, stoppe vareinnganger, til bare en måned etterpå. og Kjøpe inn nok varer, vi så muligheter at det kunne bli en hjemmesommer eller staycation-sommer, altså hvor fort ting snudde bare i løpet av én måned hvor alt som sagt gikk fra å sikre likviditet til neste måned, og, og sikre seg nok varer og få solgt mer varer over nettet, altså så, liksom på én måned, 180 grader, eh, snuoperasjon. Og disse mulighetene og de lærdommene du har tatt med deg fra pandemien, hvordan, hvordan vil du bruke det for fremtiden? Nei, jeg tror vi bør være kanskje litt … ha litt mer is i magen, og, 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 og ikke bare se de svarte skyene i horisonten, men også se mulighetene som ligger der fremme. Ha litt, ja, som sagt, litt mer is i magen. Og sistemann ut, det er din sjef, Eva, og sjefen for hele Delight, Sjur Gåseide. Da skal jeg ikke snakke om fleksible arbeidsplasser, for det, det har vi snakket så mye om i andre sammenhenger. Men jeg tror at det jeg tar med meg, er mere denne erkjennelsen av at vet du hva, alt er mulig. Og hvor mye Kreativitet du finner hos enkeltindivider og hos grupper når de blir satt i en situasjon hvor de får lov til å bruke den. Mm. Så det har kanskje vært noe av det som jeg syns har vært mest givende i dette. Og, og kanskje som en forlengelse av det er også viktigheten av at man i en krisesituasjon også tør å tenke offensivt og, og, og gripe noen muligheter i det å ta nye steg og ikke bare bli defensiv. Og det vil du ta med deg når vi også er på vei mot en gjenåpning? Det tror jeg vi alle sammen har liksom begynt å, å, å ta med oss allerede og å, å bruke ganske aktivt faktisk i hverdagen. Ja Eva, alt er mulig, sier Sju Gåseide. Mm, det er jeg enig med han i. Så mine refleksjoner rundt de tre siste her, det er at teknologi gir muligheter. Bruk det når det er hensiktsmessig og effektivt. Vi er endringsdyktige, så det å se muligheter når krisen oppstår, det er alltid klokt. Og vedrørende ledelse, slutt å detaljstyre, gi ansvar. Det er da det magiske skjer, og vi får den kreativiteten som Sjur snakker om. Tusen takk, Eva, tusen takk for at du var med i denne bonusepisoden. Og vi må jo også takke alle gjestene som har delt refleksjonene sine. Og for dere som har lyttet til denne episoden, så hør gjerne episodene som vi allerede har sluppet av Topplinjen. Og over sommeren slipper vi enda flere episoder. Og da er blant annet Jon Erik Reinarsen og Ragnar Kårhus noen av gjestene man kan lytte mer til. Topplinjen, en podkast fra Deloitte.